we are 6 students from a Norwegian school called Knarvik Videregående Skole and 6 students from a French school named Institution Oupin. We are in the ages between 16 and 18 and we have been working on a project against cyberbullying with Erasmus. This is an European project and in France, 1 person on 10 don't want to go to school because they are getting bullied. We want to change that and to evolve the mentality, the mind of the people. This is a 3 years project. On the first year, we've met some actors to define the cyberbullying. The second year, we have done some stats on the students. In the third year, we are gonna make action to change the mind. Så når vi ventet på at de franske skulle komme, så måtte vi tenke på hva vi skulle gjøre og hva som gjorde Bergen til Bergen. Så da tenkte vi på hvilke steder vi skulle ta dem med og hva museum og sånt vi skulle gå på mens de var her. Og mens vi ventet, så måtte vi, siden vi aldri hadde brukt programmet før, så måtte vi øve på å gjøre sånne korte surveys mens vi ventet på at de skulle komme. I tillegg så hadde skolen Vi har planlagt et arrangement med en datadetektiv som heter Mia Lansam, men det kommer mer senere. La première année du projet, nous avons rencontré Christophe Lemaître et le procureur. Ils nous ont expliqué l'harcèlement et leur vécu. Så det første vi gjorde når franskmennene kom til Norge, var at vi begynte med å arbeide med spørsmålene våre, så vi skal ha denne undersøkelsen vår. Og det er selvfølgelig et tidkrevende arbeid, og vi klarte det veldig bra, og vi har fått gode spørsmål som finner frem det riktige i de som skal ta undersøkelsen. Så vi presenterte prosjektet vårt foran alle VG1-elevene på skolen vår, og det var rundt 300 elever som var oppmøtt i kirken denne dagen, og vi inviterte ordføreren som skulle få snakke om sin opplevelse med nettbombing som en frontfigur i samfunnet. Vi inviterte også Mia Lansam, som er en kjent kvinne i Norge, for kampen mot spredning av nakenbilder og å straffe de som begår forbrytelsene. After looking at the stats of the survey, we saw that there are many different reactions to cyberbullying. And unfortunately, suicidal thoughts is one of these. 1 in 4 in France have suicidal thoughts after experiencing cyberbullying. Bullying, cyberbullying and suicidal thoughts are all taboo to talk about all over the world. And we need to make it easier to talk about it. Etter franskmennene var i Norge, har vi gjort ferdig undersøkelsen opp om nettmobbing. Denne undersøkelsen har både de franske og de norske tatt nå, og dette skal videre diskuteres og analyseres i Frankrike. Suite aux interventions dans le lycée général, le lycée professionnel et le collège, nous avons pu analyser et prendre en compte les réponses aux questionnaires et par la suite rédiger une charte. Donc pour la charte, en fait, le but c'était de trouver le problème pour ensuite trouver comment faire face à ce problème et trouver des solutions. Norway and France, it's too many people experiencing cyberbullying. It's an international problem. And we are grateful for the opportunity to come here to France and try to identify the problem and try to find a solution to the problem. And we hope the project will bring light upon cyberbullying. Merci beaucoup.